God morgen, ny dag og nye muligheter. I dag det en kjempespennende dag, for nå har VS Motor ringt meg. Vidar har drevet med motoren min i helgen når jeg har vært og kjørt på isen. Og han har fått noen veldig, veldig spennende tal som han har sendt meg. Han ikke ferdig, men han har startet opp på bensin, så jeg må svinge opp til en med litt boost racefuel nå, i 100. Så han har brukt opp 100 liter i benken nå, så han har kjørt litt. Innkjøring og greier. Han utrolig nøye, det betryggende å høre. Så da jeg på vei opp faktisk, og superspent. Så la oss spinne over og så ta en titt, og håper vi får filme litt der inne. Da vi her kommet inn til VS, og jeg hører en bremser. Hør! La oss gå inn og se. Kritiske punktet der kommer til å ligge under 1,5 bar. Ja, ikke sant? Det jo safe. Ja, det safe. Kjør på det i gira. Ja, da jeg på vei tilbake fra VS Motor. Motoren helt ferdig bremsa. Nå gjenstår det bare at den skal demontere den ut fra benken. Så ringer den til meg i morgen, så skal jeg ta motoren med hjem. Det ser jeg veldig stor frem til. Gleder meg veldig mye. Ja, da tipper jeg dere spente på å høre resultatet på min Toyota Z 3,4 liters ppm motor. Vi kan ta en titt på kurvene på papiret, så kan vi se. På denne her så det 1,54 i ladetrykk. Vi har 940 newton cirka på 3,9. Det veldig tidlig. Det kommer til å bli sinnssykt bra. Men det ikke det effekten vi skal kjøre på. Vi har en lapp til.
Her nesten ladetrykk på 1,8 kilo. Vi har 1100 newton på 4000. Det sinnssykt tidlig. Det kommer en utrolig bondsterk motor. Ladetrykkurva helt rett. Effektkurva går oppover til 932. Det 100 hester mer enn jeg kjørte med I fjor. Dette her den kurva vi antageligvis eller jeg kommer til å kjøre med. Fordi denne. Her har vi ved 4000 så har vi 1300 newton. Og totalt 1047 hester. Dette på 2,5 kilo I ladetrykk. Så jeg veldig pinglet når det kommer til ladetrykk, så jeg velger å... Og vi bremset og testet på hvor mye han tåler. Vidar sa også at det var litt til å gå på. Vi begynte å tømme turboen på denne her. Det var fortsatt litt igjen, men jeg sa nok er nok. Og sa til henne at vi setter tilbake til 932 hester. Det altså 100 hester mer enn jeg kjørte med I 2016. Også hvor motoren fungerte utrolig bra. Men nå har vi helt annet grenrør, helt annet turbo, wastegate, topp, bonddel og tørresump. Så jeg håper dette blir en utrolig holdbar motor. Jeg må si stor takk til PPM I Australia, som har vært med som stor sponsor på denne motoren. Som har stått for alt av interne deler I blokka. Tørresumpkittet til VS, supergromt, lett å montere og ser veldig bra ut. Toppen fra Brian Krover, porta I Sverige. Grenrør fra Klerud Motorsport. Det en vanvittig gromt grenrør. Hvis noen skal ha grenrør til motorene sine, så det faktisk det som gjelder. Det utrolig bra kvalitet, og bygd riktig. Det bygd sammen med VS. Anders og VS har jobbet sammen med det der for å få det mest mulig riktig. Så det veldig bra, og det fungerer dritbra. Gerrit GTX 4294 Turbo med Tial Exosus, med 101 størrelse, tror jeg. Originalt innsug med elektrisk Bosch gasspel, som vi kan kjøre antilag og diverse gjennom. Veldig fascinert over hvordan elektrisk gasspel kan bli sett opp. Det har jeg aldri hatt litt trua på, men kun det fremover nå. Det det som ordentlig motorsport. Det ikke noe vajer som går lenger nå. Men hvis det noen som liker gromme tal på togutsett, gi meg en tommel opp på filmen og abonner på kanalen. I morgen skal jeg hente motoren. Gleder meg til å få puttet motoren ned her og få fortsette på denne bilen. Nå har vi bare en dummy motoren, men nå må vi få I originalmotoren, så vi får lage ferdig resten av fester. Jeg må finne ut om jeg må ha tørresumptanken foran I motorrommet, som jeg helst vil ha, eller om vi flytter den bak. Men husk, tommel opp og abonner, så ses vi I morgen. Ha det!